Å leke med titler, med språk er moro, og nå la jeg inn engelsk i år for å se hva som skjer da. Den er jeg veldig fornøyd med. Den kan leses i hvert fall på 2-3 forskjellige måter. Hvis du ikke vil høre mine forklaringer, så stopper du nå. Sitte så er det rett og slett som vi ser. Sett feil kan høyre bli venstre, men kanskje enda viktigere. Ser du fra feil vinkel, så kan den rette bli forlatt. Når det er verre. Det er mye verre.